Velkommen til dag to av Fjensdagene, og takk for i går til dere som deltok da. I dag vil jeg ønske spesielt velkommen til dere som ser muligheter her i Nome, og som ønsker å drive næring her. Vekst og utvikling i lokalsamfunnet noe vi ønsker og vil legge til rette for. I går så ordføreren arbeidet med Fjensfeltet i sammenheng med kommuneplanen. Jeg skal nøye meg med å gjenta vår visjon, Nome nært og godt. Det betyr at vi ønsker å være tett på aktørene, og at vårt lokalsamfunn har kvaliteter som vi ønsker å ta vare på. Jeg husker den. Det var ikke den som skulle jeg ha, men her kommer det. Dagens tema nøklene til mineralnæring, hva må til? Vi skal i løpet av dagen få bedre kjennskap til bedriftene som har rettigheter og interesser i Fjensfeltet. Vi skal høre om andres erfaringer som har overføringsverdi til oss. Og vi har invitert aktører som sitter på viktige nøkler for å få til et vellykket resultat. Slik jeg ser det, det mange brikker som må på plass. For å realisere potensialet som ligger i Fjensfeltet, kreves det samarbeid og samspill mellom alle involverte aktører. Fra kommunens side ønsker vi å legge til rette for gode, åpne og inkluderende prosesser, der lokalsamfunnet får mulighet til å gi uttrykk for sine syn, og der kommunestyret fatter beslutninger på vegne av lokalsamfunnet. I denne prosessen blir det viktig å få belyst hvilke konsekvenser og ringvirkninger mineralnæringen vil ha for lokalsamfunnet. Dette arbeidet vi nå i gang med. Både lokalsamfunn og næringsaktørene vil bli involvert. Arbeidet skal munne ut i en rapport som vil være grunnlag for å fatte konkrete vedtak i kommuneplanen. I vår kommunedelplan Nome trygt og grønt FNs bærekraftsmål lagt som et viktig premiss for kommunens utvikling. Dersom vi skal lykkes, må en mineralutvinning i Nome være tuftet på bærekraftsmålet. Vi må håndtere planlegging av Fjensfeltet på en slik måte at området blir utviklet til fellesskapets beste. I går fikk vi høre om utfordringene i energisituasjonen. Det gjør at en etablering av mineralnæring i Nome også må ses i sammenheng med ideene om utbygging av sol- og vindkraft, uten at ting blir enklere av den grunn. Det ikke et tema på årets fjendager, men kanskje neste gang. Den viktigste nøkkelen folka, og den kompetansen de innehar. Det grønne skiftet og en ny næring krever ny kompetanse. Vi har lokale utdanningsinstitusjoner som på ballen. Og det ungdommene, inkludert Sturla Steinsvik, som skal ta oss inn i framtiden. Derfor har vi involvert ungdomsrådet i prosessen. Deres stemme en viktig nøkkel. En utvikling og utnyttelse av mineralressursene på Fjensfeltet noe stort, og noe vi ikke har gjort før. Ingen andre har gjort akkurat det samme, men noen har gjort noe lignende. Vi lydhøre og ønsker å lære av deres erfaringer. Vi har nettopp lagt bak oss en påske, og når vi legger ut på påsketur i fjellet, så husker vi på fjellvettreglene. Jeg har laget meg noen fjensvettregler. 1. Planlegg for ønsket utvikling og fortell hvor du vil. 2. Følg med på nasjonale og internasjonale signaler. 3. Lytt til erfarne geologer, altså Sven Dahlgren, og lokalbefolkningen. 4. Vær forberedt på utfordringer og motstand. 5. Ta med nødvendige samarbeidspartnere for å kunne hjelpe deg selv og andre. 6. Ta trygge veivalg. 7.
Følg lover, regler og planer. 8. Dersom løsningene ikke gode nok, det ingen skam å snu. Og 9. Disponer kreftene. Dette blir en maraton. Ha en fin dag, alle sammen.